Könnt ihr mal lassen? Könnt ihr mal lassen? Glitten, guten, guten. Pusi, jede Woche lassen. Und der große Mehl. Wo liegt der große Mehl? Wo liegt er? Kolla valla vas nu kan du pussa. Drick yoghurt. Sant, går ni i säng med henne? Vi kan ta över. Säg. Vill du skjuta? Pusi og skal si ha det, for nå skal vi til etne marknaden, nei markneden. Markedet på etne. Som dere ser, vi tidlig oppe på søndag morgen. Klar til avgang. Pusen gjør som sagt og sier ha det bra. Spis noe, så var det sikkert litt tung i kjelken. Jeg tror du skal bli god og klatre i tre nå. Se der, det kjempekatter. Kjempekatter. Hva heter Mozart? Ja, Mozart. Hva heter Mozart da? Uff, da måtte du ta meg nå, hvis du knøller.
forsiktig. Ikke foten. Du liker ikke buksene så godt som vi. Ja, sammen. Come on. Ja. Oh, er ikke det bra? Jo. Ja. Come on. Dongri er best, og det går til gjennom. Come on. Come on. Det blir påsken 94. Påsken 94, og her sitter barnslig Alexander og spiller Palisander. Og der ligger katten oppi matkurven. Hva synes dere om det? Det er helt forferdelig. Så går far ned til stitrappen og... påskeaften, og katten tror jeg påskedag. Og hør hvor maler. Katten, Pusi, Pusi, kom her da, du har ikke lov å være her da, kom frem da. Pusi. Kjønn, så fint dyr vi har. Takk å være med. Takk å være meg også. Jo. Spania, apelsiner og clementiner. Det er helt rull. Kapusi. Ja, det var la masa gula gus. Oi, så dumt det er. Pusi.
fangene som er sterke, både sesonger som du tror at Sverige kommer til å utvide. Det låter som at de er farlig. De få det er, de blir utsatt for det av motstanderpublikummet. Har du blitt utsatt for mobbing i Norge? Ja, det hendte ofte. Lot du det provosere, har du? Nei, heller tvert imot kanskje. Vil jeg kanskje heller vise at, at jeg ikke bryr meg noe om det, eller prøve å score et mål eller to. Nå er jeg jævlig forbanna, Irene! Ungene spiller Ragnar Sjåvel. Katte og Solusjene. Pusi, hva er låt til det? Kan jeg vel være snillig, du kom ikke ned. Nei da, kom ikke ned. Den katten tror jeg er prisløs. Hun sitter som katt. Hun sover jo bestandig, den katten. Hun kjører det. Men den andre tror den er feil. Faktisk får den å gå for den. Kjeller du? Jeg er jo kommet inn i den. Nei. Det er bare å være ut og ville ut. Er du født under sofaen? Rød. Det var noe vestre. Løfter han inn her da? Ja, et knau. Her sier Gline. Er Petra og... Nei. Alex. Lottie og Alex er det. Nei, det er... Dette var dette. En Alex og en Lottie kom til vei. Pang, pang. Ben, villmerkens hjerte. Skal med det. På grunn av. Det er han der. Okay.
Så regner det ute, så katten er inne og koser. Lilla mossa. Ja, i dag det 30. juli. Det kjempevær. Jorden svetter. Det har vært på jobb i dag. Musene. Vent nu så får du opp så fort du står på to ben nå. Take it up.
inne her oppe, så jeg hopper til. Ta bort den andre. Høyre opp. Enda høyre opp. Ouch. Følg på meg. Kan det være sånn papirbrukt? Det trenger ikke være så stor ut. Den er stor nok. Kom igjen, Blaky. Snakk aldri. Blaky. Kom, Blaky. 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 Åh, det er så herligt med dyrlighet. Det er du så skarpe du gjør. Det er du dronningen som er der. Hæ? Du er ikke dronningen som er helt nå kommer The Cat Movie, den Lilly Movie. Och du vill sitta här bak och förstå det här helt och hållet. Jag ska till. Då ropte med klar stämmer att det var ledigt här. Vi må få prøve på kjøkket. I dag er det 5. mai 2000.
kommer det så ska jag snurra till. Jag vet inte, jag kommer det.